Og Jesu navnet. Tås om noen ting i det. Sånn det er. Og jeg har rattlise og sitter her og hukka meg og hona meg og kvilt med oss. Men så er det noen ting som jeg kan tås om. Jeg har skrivet det nye her. Og jeg kjenner av meg at jeg skal gjøre det bare. Det er onker vers som kommer opp, som onker ivast, og i hvor er det skriva så, og ikke så, og så gjør det. Altså, føreska King James er en bøgnløys tøying av ensko. Det som enska sier, det stender av føreskon. Jeg har omgående sett meg i døm iver henne som om at dette er ikke min tøying. Dette er en tøying av ensko King James. Det stender her å suge II, innløyende suge II. Hette er en trofast, samviskusamlige gjørd, år for år, formelige javngild, tøying av autorisere av King James-bøklene, Cambridge Standard Text. Hun er trofast. Hun er samviskusamlige gjørd, jeg gav av samvisku, for gode som ber med tøy av King James. Hon er år for år og i utgangspunkten. Men det er ikke alltid at år for år rikker. Tøy er hun også formelige javngild. Hon er ikke dynamisk. Hon er ikke dynamic equivalent, dynamisk lykka, som nøklund at det tøytninger, nøy. Det kan du gjøre at det er et særlig uttrykk, men så skal du skilja til uttrykket og endurgjøre til uttrykket så nær og så neft som jeg behøver gjøre litt, og helst vid de samme årene. Til her er jeg ved, til her er jeg. Helst vid de samme årene. Og det rikker utrolig ofte. Utrolig negv, og negv er bare frasøvende, du vet det? Altså kongabøkene, samlagsbøkene og evangeliene til frasøve støyler. Det vil si at tann personen kom her, ta og gjør det, og forvøyer, bla bla bla. Det er jo opplysninger, og så er det til lukka som hvordan sier vi dette best akkurat maler, hvordan formulerer vi setningene så er det. Men opplysningene skulle være atler her, og være ratter, og formelige javngilder, og år skulle ikke mangla. Og så er det også til at fra griskon til engst, varst du, for det første, engst er et germaniskt mal. Engst er vestergermansk. Det vil si at anglist og saksist, det er jo germaniske stammer som flytter over til Anglands. Og så er det også vikinger i Danmark, helt tullige, er 500. Og så vikinger herfører den første i Lindesfaren og 651, og så var det fremme etter. Og så engst er i grunden germaniskt. Det vil si at det er i samme mål at som tugst og norrønt og tog østen førest. Tog er engst og førest i familie. Det er ikke så øyla lengt fra hver norrønt. Det vil si at og tar man do bæg i malene, så øyla nevnt, ok, her stender hatta. Jeg vet akkurat hva hatta merker. Skal jeg tog hatta rætt og neft i til mot mal, så er det ikke så lengt, altså, jeg vet akkurat. Jamen, hatta betyr akkurat hatta, ikke hatta, men hatta, jamen, så er det just hatta og ikke anna, som er rætta tøyingen, av tøy. Og hever akkurat trobelager vi nøkron som stender i føreskrift King James, så får vi si til ensko. Hette er det som enska sier. Herren ber med tøy ensko til førest, og det har vi ikke bare gjørst til at Herren ber med, men Herren gav meg også en trunne av at hun er til han retta. Og jeg er ikke bare trygg det og halde det at hun er til han retta. Jeg vet at hun er til han retta. Hun stender av retta grunderlege. Fra rødt og tekstfamilien
Ben Hachim, eller Ben Chaim, C-H-A-Y-I-M, masoretska teksten fra 1525. Da var han prentaur. Han var ikke oppfunnet, han var ikke skrivet av det, han ble bare samlet over og prentet av det. Og Textus Receptus, Nya Testamentet, som en familie av handriton. Og tar av så tøyt til, men tar av øysene, som mange får vøyd at hebraisk og grisk ord har alltid et spektur av åren som det kan tøyes til. Her det tøy, til grunden til at det sier på denne veien at engst og førest ikke lengt fra hverandre. Men ta det et mal som lengt borster, så kan det være spektur av åren, kanskje 5-6 år du kan velge middelen. 3, 4, 5, 6, 6 år du kan velge middelen. Og her det konteksten som avgjørende. Konteksten sammenhengeren. Hva stender, hva vil tale om. Det vil si at du plasserer de møvelige årene som du kan bruke, du plasserer det heppeligste og beste, og det løft av veljemiddelen, sier. Fyrir årsene av varv det rette tøytning, og kanskje framheva og kanskje forsterska enta rette tøytning. Økja han. Lett oss hitte her i Filippensaren 2:3. Lett det ikke være gjørst og gjøkken strøy eller fafongda ædro. Legg mest til forløpet, men og i løyde lett det av hoa. Det tun innstilninger som skal heva tun hoans innstilninger møtvis tun brørum. Og i løyde lett det av hoa, lett kvønn meta annan betre enn seg sjálvan. Og her avkæringen sjálvan til, leksikoner og alle versjoner sier hagre. Du skal meta annor hagre enn til sjálvan. Hvor sier King James betre? Til at det en av tøytningene du kan velge. Og nødje skolen tåler ikke til at man fer en annan vei, men til en fragrøying og isen her, at han fyrir til hvor det så. Første fyrir Textus Receptus kom ut av enskon, det var William Tyndale, 1525. Ta fikk engsttalende folk og Bretland Guds år tøyt etter Textus Receptus ut av enskon. Og hvordan ljøver det? Let every person think every other man better than himself. Let every person think every other man better than himself. King James sier esteem others better than himself. Halt igjen. La meg slå opp. Let each esteem others, eller other, better than himself. Til esteem, til vira, til meta, men det ikke her vi sagt at du tvingar til å råkna og halda ånder, og at det er bedre enn jeg. Det er ikke til at det er ikke vi at det her undluda kjensler og sjálfsvirja gjerra. Så snart hoksa vi moderne mennesker. Vi hoksa men mot sjálfsvirja. Sjálf vi øyre slett ikke være sentrum. Dette legger opp til at du skal ha løytelete av hoa, og skal meta til uten hjärsta hvordan du vil fære vi øren. Så det er ikke endelig en rangstige, men dette at du meter ånder, du lytter ånder opp. Ikke endelig i rang, men at du først vi øren som det var bedre enn du.
Og at året betre kan øyne tøyast av føreskon som mætar. Det støtte meg i Matteus 5. Nei, Matteus 6. Ja, Matteus 6, 26. Det tid ikke mye mætar i en tøyr, ja? Skåje fuglarna i luftene, til tar så ikke, og heldur tar hesta, og heldur sauna i løvur. Ta føyer til kara himmelske fægir tøyr, det tid ikke mye mætar. Her stender det i engelsk King James, better. Det vil si at det en tignarstige, eller hvordan vire, det vira på en annan. Det vil si, hvis jeg skal utklæde meg et hårfær av lydelete, og jeg skal mete ånder bedre enn meg sjálvan, så det ikke endelig at jeg råkner deg bedre, men det hvordan jeg skal fære vitt av noen. Tog giver året bedre fullkomlig mening, og ryggar vel inn i sammenhengen. Skil du? 17 Peter 8:8. Peter 8:8. Simon Peter, en tjenare og en apostel Jesu Krist, til torra som hava finnst lyka dyra bæra trygg vi okkon, og jøgn rattvise gods, og frelsar av oss, Jesu Krist. Her det at nekvar som moderne av Bibelen vilja tvinga Jesu Kristi goddamløyga inn i verset. Og tar sida, og jøgn rattvise Guds vars og frelsara, Jesu Krist. Men King James sier, through the righteousness of God and our Savior. Men God and our Savior lærer til, det lærer ikke til møtpreg, eller til utstrykker ikke til at han god, selv om det ikke bøynløs framhever til. Er han god og frelser okra, så han også okra god. Selv om det kan, tøytningen godt kan være til god feir og okra frelsere, at det døylig tar bare sunter her i versene. Men han god, og han okra frelsere. Det vil si, han god, god. Så öllum som tryggva god, eller tryggva en falskan god, så god, og han god iver öllum. Men han frelsar i okkara som har tidsi møt i honom. Tog en liten skillnad over her. Jøkken rattvise gods og frelsar av vars. Han okkara frelsare, til jeg vet av tidsi møt i honom som frelsare. Men som sier, det møtstruer og avnoktar ikkje. Det avnoktar ikkje at han god. Og sier du, i så moderne i skolen, så menga ærastane perverterar og avnoktar Jesu Kristi goddomløyka, ta i retta skriften klart lærer det her. Her har det fjernet det. Til døms i 4 Timotheus 3:16. Og utan omstrøying, mykjelig løgndardømmer godløykans. God var givet til kjenner i kjøtenen. Her har det fjernet året god, og tar å skrive han i stedet 4. Han som var givet åpenbæra over i holdet. Det øyrestanda god var givet til kjenner, eller manifestera over i kjøtenen.
Her lærer Guds ord Jesu Kristi guddomløyga. Men King James tøyerne har ikke fast han nøyet at tvinga Jesu Kristi guddomløyga her som han ikke bøynløys vil lærtur. Du skal leta Guds ord læra til som det lærer, her som det lærer det, og du skal ikke brangla det til å lære andre ting her som det ikke lærer det. Det skal lære til som det lærer, her som det gjør det, til rattatøy, eller av rattunsted. Second Peter 1:1. Simon Peter, a servant and an apostle of Jesus Christ, to them that have obtained like precious faith with us through the righteousness of God and our Savior, Jesus Christ. God and our Savior. Han okkara frelsare, du vet at det ikke møter som frelsare, men han øsne god. Ta vita vid jo. Og tar som røyne å si at King James avnokter Jesus Kristi guddomlag her, tar og desperater, til det gjør det ikke. Men man har ikke falt nøyut at omåret her for å framheve til at det stendet så klart er stande, her som det er standa. Titus 2:13. Det er just det samme. Titus 2:13, la meg lese ensko først. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Vantandi etter hinn selvvevn og durdmiklo byrsting hins mikla Guds og frelsar av vår Jesus Krist. Så at ta i Jesus Kristus byrstist, så byrstist hinn mikla god. Alt kommer suttja han av luftene. Og de som ikke har tidsi med ut som frelsar, de som har geng oppfyrt dem, hatt det god, og de kommer reas, de kommer bia fjallin og hedjan av fjalla seg. Men han okkara frelsare, og vi kommer litt til hendene og prøysonen og lov prøysonen og glede oss til at han skal komme nyer. Sørst du? Vi kommer ikke øttast til. Men han ver øtt kommer geng oppfyrt og det som er geng oppfyrt i øtlun tar han kjemur at hatt det god. Men det samme her, durdmiklo byrsting hins mikla Guds og frelsar av oss. Det avnokter ikke til at han øyne okkara god. Men han okkara frelsar omfram til at han okkara god. Han god tja ötlun. Sjalt om ødel ikke tilbyr han, og sjalt om ødel ikke trygg var han, som vi sier om 17 Peter 8:8. Han god. Og han en mikle god som skal byrstas ta. Men han frelsar i okkara. Og hatta omordet der øysene så at det skal ordentlig gjøre til at Jesus god. Jeg vet ikke hvordan det skriver, men tar finnast at King James at niertøvna Jesus Kristi goddomløyge her. Det ser meg galtand her. Verset avherslan og i versen ikke det akkurat Jesus Kristi goddomløyge, men som vi langt har prekva, så lærer at Jesus Kristi goddomløyge og minkar ikke om det, eller avnokter ikke det. Men framhever til at omframt av okkara god, så han okkara frelsar, vi som frelst. Og til det som hever vi hans byrsting å gjøre. Ta byrstist okkara frelsar. Fer man ordentlig at hitje og her og greva sin under overflaten, så ser man til at King James her alltid en rødt tankagång, rett og tankagengur, og rødt hoksan, og alltid rettar enn til moderne. Tar man så her at vøyta, ja, men Bibelen sjálv, henda Bibelen sjálv lærer så
pura klart Jesus Kristi godomløyka. Her som en øyre gjør det, men her som hinner er avnokta. Åpenberingen 21-24. Her tåler det ikke til at det er det fleste som kommer gang i Nødja Jerusalem. Ja, men det er det jo. Det lærer åpenberingen klart ærestande at utenfor er og hundar. Det som ikke vender om, du vet det? Det vil si at i tusenarrusen er det så at God kommer å bygge til mannen, men det er en bøyer, Nødja Jerusalem. Her som de høyla og slipper noe i, men utenfor vera folk åpenbart, men de får ikke lot ut i. Og er det rett? Ja, det er rett. Men det tåler det ikke, for jeg tar skrifter sier ikke det. Åpenberingen 21-24. And the nations of them which are saved shall walk in the light of it. Det er ljósen av Jerusalem. And the kings of the earth do bring their glory and honor into it. Halleluja. Fra vers 22. Jeg kan lese det her i føresko. Og jeg sa ikke tempel i hånden, altså bøynen, til at Herren God allmektig og lampe er tempel hans herre. Og staveren hei ongan tørv av saulene, og jeg heldur av mannen, er skoina i sær, til Guds dord lusna i han, og lampe er ljøs hans herre. Og tjauner av tøymon, som er frelst, skulle genge og ljøsene nævn. Tjauner, til å si, gruppene, balkaner, komme inn, bors ur tjaunerna, inn a genge og ljøsene nævn. Tjauner av tøymon som frelst. Her sier altså Dahl og Viktor og Anna. Jeg kan lese Viktor, som jeg har null respekt for det, hvis du ikke finnes det vi. Falkasløyene skulle genge og ljøse hans herre. Så. Hva sier så Luther og gamla danska og gamla svenska? Vi tar Luther først. Offenbarung 21, Vers 24. Und die Heiden, die da selig werden, wandeln in demselbigen Licht. Tjaunar, ter som vera sælar eller frelstar, skulle vandra ut til samme ljøsen, og ljøsen tjaunen. Akkurat det samme. Luther sa Bibel. Er du protestantor? Eller bygger du av bildene som kom vi vestkott og hårst? Så vel gagnes her. Så vel gagnes her. Sankt Johannes åpenbarelse, gamla svenska. Och hedningarna som salige varda skåla vandra i hans ljus. Gamla svenskar fra 1603, ikke 1606 som sier 4. Gamla danska, reformationsbibelen. Jeg tror vi har reformasjonen at hun var virkelig et verk av Guds anda, og han gav dem en rødt og handrit opp i hendur. Og at som av de handriten som der godt kunne ha haft, som har vært kopier, kanskje ønstøk kopier, av til rette teksten, kunne der godt ha finnet opp i hendur ta, men at det ikke er til langer, at det blir vekk. Det har vært eldar og krutsk. London brente alt i grunn til 636. Første veraldabardag, annar veraldabardag. Vi bomba på en annan sundru saman. Tyskland og alt det her. Og Bretland, da.
Men god rister ikke buksbrøkken for døy. Og vi som det tryggvandi og løyta av Guds versk og grundarleie og reformatørene og tar som gikk undan William Tyndale og John Wycliffe og ærer. Vi som virkelig sødde at dette var Guds menn var brent av bale for trunna og vil ikke avnokta 8 år som tar det tøtt. Og tar så Tyndale sier seg hava røyna samviske for hverjon stavelse han skriva. Every syllable, nor would I alter a syllable of anything I have written, skriva han. Og han fangstlaver 20 måneder, og var avhørdur og interageraver av katolskum dævelum dagliga, nere i Villvord i Hollande, og kunne bare si at jeg var skvatt, jeg be om forlatelse, jeg be om nøye fra Rom. Så kunne jeg kanskje være spartur, men det gjør han ikke. Han var kvaltur og så brentur av bale, 4 Guds år, og han lei grundarleifing for King James. Det løyde jeg også, og jeg løyde ikke av Vestkott og Horst, eller Grisbach, eller Tregelles, eller James White, eller nekkan annan Alexanderskan Devil. Hei James White veri ein rattur tryggvandi. Hver det se ein frels og vittnesbord til James White. Nær sagt han vittna og av frujun hjärsta prysa og størgjera Jesus og ditten datten vittna om han. Nær sagt han fortelja om sterk og kraftig opplevelse han har hatt sammen med Jesus. Ikke øyne til øyneste fer. Han bæra endurtekur sin alexanderska lærdom. Og i baugun som han vil skriva, til vi ser prekva, The King James Controversy halvtid av her, her han fer menn at djeva baugun vimmelde. Anker av som mannen jesuitter. Etla og alle for en utskriver av kjentum stauren jesuitskun skolen, så tar under jesuitskun lærdom og avverskan. Og til halvtid James White vera sjálvan. Om man vet av det eller ikke, så han pastor av oss her, og anden at han vet her, ikke Guds ande. Satan hever ein stauran tænare inni middelen okkara rettjer, som hever tant hon og syste 20-25 år, han heter James White. Han formavur, og i Satan sa, «Yea hath God said, felai». Formavur. Satan har funnet seg en lærdan kalvinist, som til atler vira og luta fyrir, til han do så vel. Det kan godt være at han do vel, han snilter som en vajtjekvæt, snilter som en slanka. Jeg vil han ikke. Og i mine hjerte han ikke min brauer. Sjalt om det, altså, suttje han i himmelen, så vil jeg klakker, ok, så vil han det, så Guds nøyestør, det må jeg sige. Han har tant Satan vid turbokraft. Han har skrikt bibeltrunna ut ur hjärsten av folk til det øynest han har gjørst. Ok, han do vel at argumentere mot muslimon, og han dora velja ankrar likla doktriner. Ja, men til det som Satan gjør. Han ferdig å halda til at han i tunne parste vi at tåsa vi dobbelt er tunko. Vi tåsa vi dobbelt er tunko. Øyna løtt å handa veien, øyna løtt å handa veien. Og til en lærer til jesuitene. Jesuitene som ble stående i 1540 av Ignatius Loyola, og var sikne av pavan til å stående et heilig av løgnelig
mannen som i det talja 25.000 og senda der ut og infiltrera alla lærestånar og alt fyrir at tøla protestantarna bortrat fra bibeltrunnet. Det hender aldri med mer. Fyrr skal det fangslast i 20 mannar, interrogerast, kvelast og brennast av balle. Av kvarjon? Ja, av kvarjon? Av tøymen som arbeider under jesuiten. Fyrir Satan. Gamla danska, åpenbaringen 21-24, og folkeslagene av de frelste skulle vandre i dens lys. Altså, av tøymen frelste er år her som er kommet inn, men som ikke stander skraskrift i King James. Tog at det var funnest i ankron som tar av lite av. Og tar lite ikke bare utelukkende av grikst, øysen av gamle fotnar versjoner. Den gamle latunska fra år 125. Hun var øysen kallet den gamle Itala. Eller den gamle Itala og en yngre versjon, men yngre enn 300. Og gamla koptiska, gamla gotiska, de gamle versjoner. Hvis tar det å se at disse gamle versjoner har hese årene her, selv om det mangler tar det ikke lite utelukkende av gresk-ortodoxe kyrkjene at varvøyde alt røynt. Tar visste det? Tar så ut til at gresk-ortodoxe kyrkjene hei og i større mån droppa apostlasavan 8:33. Men det finnes det i øren versjonen, ikke bare øyner, men i flertalen av dem. Ja, men så er det være vi. Sørst du. Gå til å varve et sånt år og i kyrkjene. Vi tryggvande er å omskjønner folk av Guds året. Og det behøver ikke bare være varvet av øynene opprunnet av alle. Det behøver det overhodet ikke. Hatt er vite som King James tøyerne høtte middel øyrene. Hatt er James White ikke. Så er det Johannes 8, 8-11. Kvinnan tidsen i hårde. Og det manglar og i ankron, du varst. Og så er det den hauperen som vi ser moderne og tekstkritikerne tås om, det er en hauper som tar av innsnevra seg, eller du varst, ja, innsnevra, altså avmarska seg, vi av som kriterium, tar utelukka, tar gjerra seg kriterier som utelukka av hos handrit. Og det er til handritene, just til handritene som King James er bygd av. Tog at hvis det ikke er etter til Alexandriska, hvis det ikke er så gå med møgnatøyr, og alt det her, så lyder det ikke at det. Og så er det vanligste som finst som det bygd av. Og her mangler som er brått til dømes Johannes 8, 8-11. Det mangler her. Men det stender i King James og alle protestantiske bibelen, og det var ikke sett spurning vidt det, ikke klampor, ikke setninger nyast som sier at dette er i verleggen, ikke Guds år, ikke tryggves ned. Takk at vi er en grann av salte. Nei, jeg tar ikke tykken. Ikke vi en gang vi er en grann av salte, jeg tar ikke i hælan og hotnen og hiver det ut. Og Jesu navn. Og stand det ikke med det. Det fanns en russiskur, ateistiskur matematikare og nassustu alt. Han levde i 1800-tallet. Han er Ivan Panin i 80. bøkvinnen, som vi har givet, som er gav til omkring for 6 år siden. Just for 6 år siden. Sagt den der bøkene. Men hun var skrivet av føreskånd. Og hver om imisk matematisk under i Bibelen her stod om Ivan Panin. Alt det var Lorcher som har givet av bøkene ut. At han var et matematisk geni, og så lærte han seg også hebraisk. Og han lærte seg frummalen, han lærte seg også grikst.
Og så det han her at fra tog at et avsnitt og i Bibelen byrja i inntil det enda. Her i sørste året, du her byrja et nytt avsnitt. Her kunne du telja det samlega telja åren, det kunne du bytas til tjei. Her kunne du flokka åraflokkar som sagnår, lysingar år, tja-år og mealvarspingar, alle disse åraflokkarna. Og alt kunne du bytas til tjei. De årene som lå på av, de var så ganske tjei eller fyrstan. Og så fører han i jøkken alt Nya testamentet. Dypp, brått, atna brått. Og vet du hva var galdan for Markus 16, 9-20 og Johannes 8, Johannes 8, 8-11? Just til sama. Og til slærte bøynen i undan øtlensene evamånen og ta, men man finner alltid på Nya likner. Man glemmer det til, man ser på det som det hadde hendt i omgang. Og tid babsar ringast. Har tid lysias av bøkene som skjalt lørkjere gav ut for henne 30-40 år søgjane, så har de sett svart på kvitt. Men tid skjuter etter at trygg var omkron satans tænare, så som James White, ja, men han er så høgt i metum mittel manna. Ja, det som høgt i metum mittel manna anstegt og i Guds eion. Ikke var William Tyndale høgt i metum mittel manna men han levde. Men han bare økter i viret så han ble brenter. Og jeg har sagt personlig av Jesus at jeg vil gjerne slippe å sitte ved bord sammen med Tyndale i himmelen. Og så ikke James White her, så får han en avtale fra meg. Og han vil ikke ønske som jeg får komme renna til at daglig jeg vil snakke av. Hva helder du? Jeg er slett ikke interessert av å vite hva han helder om. Nekka som helst. Så det er i stort til han. Harra trygg motsatt harra vantrygg. Hetta har vi tøtt etter Rockman. Jeg kjøpte meg nekra DVD-er til Rockman i 2014, om hestet 2014. Og her er en bøklinger i her, og jeg har tøtt at han tar bøklingen. Og det har vi tidsi fram i Trimon FKJ husmøten. Og det kallast en haksta bøyblian. Det ligger også ut i heimasøyene FKJFO. Hvis du først nedlig av søyene, så er det PDF-launcher, en haksta bøyblian. Harra Trygg, han sier, henda bøygen er uiblåst. Harra Vantrygg, han sier, hon var uiblåst, men ikke langer. Harra Trygg sier, henda bøygen er Guds år. Harra Vantrygg, når det er Klaksvøk, han sier, det er hon inneheldur båskap sannløykans. Harra Trygg sier, God skriva jesa bøygjena, du åt jeg lyser henne. Harra Vantrygg sier, det gjør de han ikke ordelige, men du sørst holdar myndina. Høvs på engine, du sørst holdar myndina. Harra Trygg sier, vi heva aufeilbære god uiblåst og bøyblene. Hun er her, heter hun. Harra Vantrygg sier, vi høttu han øynafer, men vi mistu hana. Ongin tøying kan være god uiblåst. Det er det Tryggva. Da sier, ongin tøying kan være god uiblåst. Du måste fære atter til opprunna handritene, og ongin hever deg. Det vil si, ergo, tar hever nga bøybel. Sikkene fadesa, sikkene en trygg, sikkene vantrygg. Tu er det Harra Vantrygg. Heter Harra Vantrygg, vet her. Harra Trygg sier,
årene som taler til kun, de ande og de liv. Og han sier også, jeg trygg vi at Bibelen Guds uiblåste år, og etter hon. Herre Vantrygg sier, du kan ikke finne deg til å studere deg. Du tar vært bortstre for 1900 år siden. Opprunhandelen ble tatt vekk, og ta vært det ordentlig at det rettet vekk. Det som vi det, vi røyner å finne frem til det. Vi vet ikke, vi kan kanskje nærskast, vi vet ikke ordentlig, tar evolutionister, vet du. Tar alt det som kunne evolvere frem etter, tar alt det til at vi blir bedre langt frem etter vi kommer. Men Bibelen lærer at jo langt frem etter vi kommer, jo verre blir støven, og det hun. Og tar sier også, nå heter det ikke ordentlige årene, men grunnleggende læren og prinsippen jo høvsætjen, altså. Utan her feilande og ifylgjande 200 støven. Så vil jeg da rette Bibelene, og da vil jeg rette hesa. Heter den rette. Tar 200 feilene, tar pøyk ut, og mengslukt, tar ui her. Heter rette bøtjen. Men det kommer til ångat jeg sutja at du tar blindere av Satan. Så det The King James Scoreboard. Det King James stiatalvan. King James falt ikke her, fra 8 til 21. Og TR falt ikke, etla de som verre. Det vil si at det folk som TR, tar trygg hva tog Guds år, tog at det kunne ikke komme forbi opprona handlite. Og det kunne ikke komme forbi fromvalene. Det endelig, det alltid her. Ja, men ber det ikke til hvis menn arbeider på en tøying til dømes i England fra 1525 til 611, 50 år, kommer skjei bibler ut, her som det konstant arbeidsvisning, konstant og konstant og konstant. Ber det så ikke til å komme her til at hun at nå kan hun ikke betrast det på? Jo, så mye kan jeg si at det ber til. Og så snakket det om, ja, men mål, de brøytast, ja, men ikke fullt av åren brøyt og i enskom, sier han ta? Jo, middelen 6 og 600. Jeg skal vise deg. I Aravus hei hesa luttle bøgjene og i min King James Bibel. Det vil si, hei et bibelhilstor, og tjekker vi Bibelene, så var hendan alltid ui her. Var ui her stendur over 600 archaic words defined. Det vil si, arkaisk ord til foten ord som kunne ha brått tøytning. Og så det lykka til å få det rett, få det vi øyna for. Ok, hatta, ja, men det sier sammen en jøsne. Undalt var det, man visste det alltid på forhånd. Tog jeg vi trygg før man troar andan. Og vi troar andan, så skiler du. Du fart god djev der østene skil, vi ikke bort. Og leser du Bibelen alt ut lov, du leser Bibelen 40 år, og du sier et år som at det kunne være totalt misskilt. Men det så bøyter at du får det misskilt, da? Jeg så du bøyter den her. Det pjørs du ikke å være. Du kan skaffe deg denne sårene. Det finnes av Chick Publications. Jeg har ofte kjøpt 20 sårene her. Så ganger en 2 år, så bara, nu bara 8 vekk. Jeg gav 2 borstor og 4 deg. Og her har vi så
King James Bible, eller King James Version Glossary. Det kjøpte jeg i 2008. Det er også en åraliste, du vet. Som sjåvande brukte ta i tutte, men her er også en heima som heter The King James Bible Dictionary. Og her kan du slå alt opp, og her er Noah Webster's Dictionary fra 1828, her er Oxford Dictionary of the English Language, hon er så gigantisk. Du kan lese og få alle tøtningar. Og det er det som jeg har rådast og arbeidt vi alle disse årene. Så han er mest ut av neten, na? Vi færre tjøknes her 21 tingene. Og så er det TR-falske, det er falske som hever trøtla trygg av grikst. Trøtla trygg av grikst. Og det halte egentlig at Guds år er her, og det ikke kommer å gjøre. Det kan ikke komme å gjøre. Ingen tøying kan være uiblåst. Hvorst kan det? Og til ikke til at hun er endur uiblåst, men at hun er rett tøyt, og at Guds ande har lukket som blastemplene, og alt hans salvingen og tyngden av Guds nerver og dord, og sannløgans anda som er kvult av til fyrra, flyter seg og kvuler seg igjen av til 17. Og det 17 kan rent faktisk vi at omhugsa ting, hugsa djupt og skæva lukka som i overflatene, og så sørst du til når du hever hesa møvlagene at tøya og på, tar alle forsvarlige, men du velet han heppeligaste, og ta i han som er setter iver utunna tøying, så er det rent faktisk sterskare og bedre ryser hagre sjalt enn til opprunalige. Sjalt enn til opprunalige. Du kunne tøyt en franska skaldsøv. Og hvis du dotte fransk til OG, og dotte førest øysene flautande til et 13-tal, og du førte jøgnet her, og du dotte ordentlig vel, så kunne du faktisk gjørst en føreska tøying av opprunalige bautjene som var bedre enn opprunalige bautjene. Hatta forstanda det tar det hatta døme, men tar det kommer til bøyblene, så er det alt blindai. Forgandai, trøllbunden, det blir til. God du giver okken, ja, hva er det han giver okken? Han giver okken siste år, han giver okken søgne år, og de skulle omgående blå vekk. De skulle omgående loja under, eller ganga under. Ja, men kvært, kunne året ikke tøyast? Året kunne visselig tøyast. Og Jesus sendte søgnar ut alle, han prætika glede bådskapen for hver en skapning. Det er ikke agrisk og hebraisk. Det vil si at han må tøyast til ankermål. Og skulle man haft øyne, røyne og rette versjon som alt skulle kunne skilte det, så hadde det vært engst til at det aller fleste av høymene av hjørne da er engst. Og det er just det som han har gjort. Han giver oss en fullkomna bibel av enskund, hun er King James. Og henne har jeg finnet han fram og ikke rett å slippe tøya. Personliga byen er en ønklig. King James stiatalvan. Nummer 8. King James falskje avviser av falkalige grover og av næresliger. TR falskje avviser av falkalige grover og av næresliger. Nummer 2. King James avviser av vannlater vannlettesmenn. TR mennene avviser overvannlater vannlettesmenn. Nummer 3. Avviser vøygar prøvgrunder. TR falskje avviser vøygar prøvgrunder. Nummer 4. King James avviser avsværa i spurningar. TR avviser avsværa i spurningar.
Så du, rättliga lengt är det bara akkurat lika. Men så kommer det till ändans, ta komma månen fram. Nummer 6. Avvisar ivasamar gudslärare. Det är avvisar ivasamar gudslärare. 6. Avvis oetisk ätfärd. Avvis oetisk ätfärd. 8. Avvisar fraskilde brøver. Fraskilde brøver. Og hinner avvisar fraskilde brøver. Vi er ikke bedre enn tid er ikke bedre enn vid. Nummer 9. Avvis mål vi vujande flar konarui. Hinner avvis mål vi vujande flar konarui. 20. Avvisar lignarar og arvidsfiskar. 20. Avvisar lignarar og arvidsfiskar. 11. Avvisar som stavaskøft. Hinner her også avvisar som stavaskøft. Nummer 12. Avvisar hyperdispensionalister. Og hinner av også avvisar hyperdispensionalister. 13. Avvisar tvør troarbalkamenn. Hinner av også avvisar tvør troarbalkamenn. Det vil si at tar kjørt av grøyer, du vet ikke om jeg er baptist, eller han er congregation, eller hva det er. Og 14. Avviser briders, baptist briders, du vet, det er en liten klika. Hinner av også avviser briders. 15. Avviser over og ikke salarvinnere, over salarvinnere og ikke salarvinnere. Hinner av også avviser over salarvinnere og ikke salarvinnere. 16. Vi tar ikke opprunna handrit. Og hinner av helst ikke noen opprunna handrit. Vi har ikke opprunna handrit, vi må lytte av det som vi har. Og det er kopier av kopier av kopier. Kopier av kopien av kopion. Kopion, omkylta. 16. Vi tar fløyre enn 6 utgaver. Tar det også fløyre enn 6 utgaver. Tjokken er frabrygd i stavsetting. Tjokken er frabrygd i stavsetting. Tjokken er frabrygd i mallæro. Tjokken er også frabrygd i mallæro. Tjokken er frabrygd i åravelle. Tjokken er frabrygd i åravelle. Og tjokken er ikke år for år frabrygd i tøying. Det er ikke alltid år for år. Tjokken er også ikke år for år frabrygd i tøying. Det vil si at hvis du tøyer hetta så sånn år for år, hvor gjør du ikke akkurat det samme her? Man er for krampaktig. Det kunne være grunder for hvor man ikke gjør det. Og jo også blevet, jeg finner ikke telteposter om det, ja, men du hører dette prinsippet, hvor fyller du ikke alltid? Jeg sier, jeg medvidt av valgt ikke fyller det alltid. Og det som rommer ikke tog, det er, jeg vet ikke hva det er, ADHD eller et eller annet nedut. Og vi tar frabrygde fra køynegriskon, og tar av også frabrygde fra køynegriskon. Så nå er det King James og mot til TR, men det kunne lukka vel være King James og mot til moderne tekstkritikk à la James White. 8. Vi sier, nu kommer månen her. Vi sier, søva lærdommer og manna sier, hava ånga myndløyga. Tor sier, søva lærdommer og manna sier, øynaste myndløyga. Tor trumfa Guds år vi lærdom. Hvis tor flest og lærd og sier hette og hette, så legger det Guds år under det. 9. Vi sier skriftlige siteringer nok til å avgjøre spurningar. Vi avgjør alle spurningar ved skriftene. Skriftlige siteringer nok til å avgjøre spurningar. Tor sier, skriftlige siteringer ikke nok til å avgjøre spurningar. Vi sier, nummer 20, vi brukar bibelsk mål og vendingar og støvmyndande og støvelysande prøvtekster. Vi finner noen prøvtekster, skriftlige prøvtekster og i skriftene, som vi takker som meginregler, som vi standa av. Det er noe som Guds år lærer. Tar brukar mål og vendingar og støvmyndande og støvelysande prøvtekster omframt Bibelna.
Ja, men tann og tann mævren skriva, han og Calvin og Spurgeon og Moody og kvært søren var det slåneren. Eller det stender her i en salme tja Viktor, og så vil det tidsi som Guds år. Amma sier, det har vi hørt nek sagt, Amma sier. Amma var egentlig tryggvann, hun sier det og det. Og så det bare, det skal trumfa alt, så. To Amma den kunne hevda så godt. Nummer 21, vi sier, God varvåtte sitt uiblåsta år. Og vi kunne enda tekka det opp og sier, og jeg har det, og til her. Enska og føreska. Ta i tar halvtrus feil nere retta i føreska, til vi vet hva det tås om. Her anker smavis feiler ui. Men hon rettelig vel av vi. Hva sier hinner til mennene og tar som vergen tar sier, men varvått Guds år, men varvått Guds ikke uiblåste år, nastan. Vi sier God varvått sitt uiblåste år. Det var uiblåst, og han hever varvått, han enda tøyta og giva kun det fullkomlig akkurat så som han vil gjøre det til endatøyene, til endatøyer kyrkjene, så vi kunne hava sannløkene og hava Guds ljus. Tor sier, men varvått Guds ikke uiblåsta år, nastan. Og en 200 tøyingar træt. 140 år træt, så vi kanskje kommet, men hvordan sekunder kan du vite det? Ta det ikke hava nek at meta det vi. Vi stand og retta grundarlei, har gjort sorteringar arbeid. Alt dette arbeid ble gjort etter reformasjonen. Erasmus, Robert Stefanus, og Kolineus, og Besa. Tar gjør det da. Tar for mennene her. Theodor Besa, ja. Og så ble det tøtt. Og tar som tøtt, og tar stod ikke bare av øynene av oss ned. Så er det, her er 4 som gav og tekstus og septus ut av prent. Her det til sammen omlag 16 prentige versjoner. Og der hadde King James tøyerne atler. Der hadde atler her fram og fyrir seg, og det meste lykka, men her som fravik var, her tåsade om at her, hatt av det heppeligste. Tøy at, og i mån til oppenberingen atla, så lær oppenberingen hetta. Og øysene tar der hadde tøyt grikst, så søvde der en ringe og lust av etter opplesing av fotnen og alludande versjonen, som vi begynner ved å si. Til gamle til Ulfilas, det gotiske fra Ulfilas fra 300. Til gamle armensko, til gamle syrisko, som er det syriak. Peshita og drøyn, og det er flere syriske versjoner, ja. Den gamla Itala, den eldste latunska som eldre enn den Jerome. Du har en halv trus vittnen av det etter enn det. Og du har en gamla ja, her flere gamla, ja. Tar lust av etter sånn her, og så der øyne i hukte etter sånne tekster som tar etter tøyt, og hver nekka fravik, tar vil du avstemme det, med mån til detaljer. Så sier han, her 2-3 år her, som ikke her åpenbart ut i griska vidt av tøyt, men det versjoner som sier at her, ja, alle versjoner sier at her. No. Så ser det ut som at de griske handritene, at de feila, og kunne de feila, ja, men det var en kyrkja som har haft det i varvårslo i Jøknon 800 år. Den greske ortodoxa. Som hei læroligar grunder til dømes utleta gjerningar av apostlene 8:23. Som dal setter i klampur,
Og som om du fjerner det ur sammenhengen, så gjør det hele ånga mening. Han døyper han bare. Og så lærer, og ut fra tog lærer skriften til at øyne hver som er hørst og bare vil døypast, kan bli døyptur. Men sannløsjen er han her rundt seg, du skal trykva personlig. Vi ødelen tunne hjärsta. Og til gresk ortodoxa kyrkjan ikke talt. Og det tåler til dømes, det tåler åpenbart, altså den kalvinistiske djevelen James White heller ikke. Og hvordan tid kalvinister i føringen kunne være så blinder som til at tryggva blind og på John MacArthur, altså makkeren, altså fartaren her, makkeren og fartaren, John MacArthur, M-A-R-K, farter, hvordan som nå deir for tverrfyr deir. Han var deir åren. Han avnokta Jesu blau, og kallar til bare, altså, hvordan kan en kroppslig væske ha noen tøytning? Han kallar Jesu blau for en ubetydelig kroppslig væske. Og sier til at du kan skifta blau ut vid deg, hvis du vil. Og det er det som Satans lorste tja trøndom har gjørst. Altså nu ikke sattmal Satans, Hitler-bibelen. Tar skifta deg ut vi blau og blau ut vi deg, altså ikke høylagt, ikke med noen tøytning. Og fjerne året apostlar og apostel 145 ferir. Og fjerne Israel, til det heter Israel. Og hvert lærer skriften, hvert lærer hebreerbrevet, er at det finnes ingen ettergjeving av synden utan uthetling av blaue. Og hebreerbrevet leter så opp Jesu Kristi prestatjeneste ut fra til levitiske prestatjenesten i Mosebøkene. Her som levitaprester fører inn, vi løyta det som blaue i øynene from året og helt ut av sattmaløsene, og til blaue her var, ta i suttje blaue, sier Herren, skal jeg fære omtikken, eller leip omtikken. Det er blaue kjalt som hever tøytning, det er blaue som taler. Og til spotta jeg og avnokta jeg John MacArthur og til fylltjonen. Man god refsa dere for det. Man god standa dere med det, og må han suttje nøye til dere og lete opp dere eio. Og at så at de færa borste fra å fylltja blindt øyne manne, til han en sånn stjøtna fra California, og veldomtor, og han er styrke her under korona, og stand imot det, og han betalte så snakka bøter, wow! Og så hikk hvordan tignarlig han stendur her, akkurat som tåst, og han do så vel, og så hatt lærdur, og tignarlig. Ordelig. Ongan de ytler, og viser frukter andans. Så. Frukter andans. Jeg nok der Jesu blau. Så. Hatta kunde døya. Jeg skal heldur hava munna bønnframlig høyt. Mot halva mussaskøye. Enn alt det her. At det skal ikke slett om. At det stålig slett på. Så var Jesus og Paulus var ikke som tar moderna og raffinera baptistane. Det var ikke som tar. Jesus var rettelig. Jesus blev samanboren og forveksla over vi Johannes døyparen, som stod ut i øyemørsen i ulte. Og en maver som tørde at avtala landshøvdingan. Og hva sier Jesus? For jeg sier som reven at jeg gjør grøyngar i dag i morgen, så vil jeg fullkomna over. For jeg sier som reven. Og hva sier han til dem ofte vi fariserene? Tykkere hyklare.
Og så gjør det en proselytt, og gjør han til tvøyfalt større helvetesbaden enn det der sjálfur. Han var ikke en sånn, hadde det bare sånn, angande funnet på sagt, ikke en gang vi en prest. Kvøy? Du tid det lengst siden urbøyneier, og tid regulera kvann annan, tid vilja være her, lika som en puta i samfunnet, en putra puta, og det alt for mamman skild. Til fyrir at tid kunne hver sånne leie slippe klintre opp og hakste posisjoner i landen og sitte her. Så har det sittet som løyere i tøy allmänna stånden 2 år, så kommer det fram til du fotler svidjulig. Fotler svidjulig. Og sikkert fullt av frumøreren middellukken. Jeg skal ikke undrast i det. Det det går som mittel prestene her. Nei, til å lenda og komme til en ny stov, så lyd er fullt og fast og til versk god til vi gjørst. Og så det hette var byrjanen, Tyndale. Men jeg får ikke rett av King James ved Tyndale. Men da har bedt Tyndale her, men da har bedt Geneva her, men ok, King James er funnet, så det lukket som, så først du, så det alt, så hver til hakste myndløgjen? Så det to. Så det alle bibelene under her, du bruker hese her, og her slår jeg opp i grikst, og her slår jeg opp i en greska leksikon, og her lustig at hesen lærte mann, han mener hette her, og så først du, og så kjem du angan tøy upp du angan bara fruer for atlas nær og kan bara sita vi einar bok og lyta av kvart år og opna Guds år kvart av god nu å sia mer det. Det her jeg elsker Tyndale. Jeg har bedt Jesus, jeg har ofte sagt av Jesus, ta jeg kom til himmels, og den første jeg vil sutja til Tyndale, og ta vi byrja at eta, ta vil sita iver av Tyndale, altså. Luther må gjerne være her i nærøytene, og John Wycliffe, altså, jeg vil sammen med tøymen her fra Mjølten, altså. Og Victor og Dahl, det kunne være flere kilometer langt ned i angsten. Jeg er ikke jeg tar være her, men altså, jeg har ikke snakket om. Ikke, altså, du var slett ikke interessert. Tid, tøyt at Alexandska lorst i her, jeg var gagnestekon. Man går nå av det kon. Men ok, det var parster av en falsk strømme, og til visste du ikke bedre. Men jeg var ikke så bedre. Og jeg var ikke for jeg er i andalega og i familie vi. Du vet det. Ja. Nei, det er ikke akkurat det at man skal lave hætur til nakran. Det er ikke det. Men har vi anstrykt for James White, jeg tar kanskje lykka tryggva. Altså, han er største satanister av tvøymon bøynun og av hjørne. Han heter James White. Og det gretter ikke at jeg kommer til å kjenne omkring unga fyrar, og man ikke ser der i 8 måneder, så det til han. Jeg har sett meg sin nøye til for å grøpe i lusteg, og så nevner det James White, og så det avkæringene fra James White som færtøyer at ikke rettelig vite, altså, og jeg sier, har du ikke se? Altså, det til 20. sørst en troar støv at du teker. Og det ikke samme bøybel. Folk heldur til at hvis du tog bøybelene, så det bare en kjelda. Det jo 2 kjelder. Det finnes til sammans 24 grisker tekster. Cirka 16 av Textus Receptus, og resten så alexandrist. Av søgjene av Textus Receptus hever du 5600 tekstlig vittner. Av søgjene av det alexandriska texten hever du 44 tekstlig vittner, som så øynig at øynigheten omlag 15% i middelen der. Tar bidja av Sinaiticus og Vaticanus og monerne i middelen teipa i handritene, bare
evangelium 3000 måneder. Ikke små bagateller, ordentlige måneder. Det lyser hvordan det hele stendet bare og gløyvar, og det lykka vi å fære ned i djøgnen smelt, fære ned i avgrunnene. Og det her det kommer å fære. Her sa Bibelen stand ikke av, at det ikke Guds Bibel. Ja, men hva er det så nytta? Jo, det nyttar til å si at det av oss ting. At gjeva der, til frier ikke. Engstælende folk hei en tøying etter John Wycliffe, som han gav ut i 1302 som var en tøying av ur latoine, etter vulgate til Jerome. Og i mån til rett av teksten så hun rævelig, men så han en frier ikke. Og her får du prætika menn ut ved henne, han skriver kopier og prætika ut i gøten, og mennesker blir frelst. Det er ikke her vi det Du kvært blir mennesker frelst vi til at høyre evangeliet og tryggva og tekke mot Jesus av røttum forsendun. Røttum forstreitun. Hva er det? Ja, nei, vi trygg. Han har fullgjørda versk. Jeg kom til hans som en syndare, og tekke mot frelsene. Det er bjørst i prinsippen en anga bibel til. Du kunne godt bare haft en lilla traktat. Og du kunne bytte henne ut, og anker kunne lise henne, og du siterer en tutsi vers, og det er likla vers, og det er lukka som tekka sammen om sannløykan, og det kan kalla et menneske, og det kan vende om og bli frelst. Bare av en traktat. Men til slett kjær vi det vi tås om Guds fullkomna, røyna, varvåta, uiblåsta år. Finns det å gjøre det? Og her sier det nøy, om æver og god, tog et år varvåt og i himmelen. Ja, her så jeg klikket av det, da. Nå er hermt jeg tikkun. Det er tid som synes jeg klikker av det, til å si at her. Det er at Guds år varvåt i himmelen, det gagnar okkur noe. Hver er han gjør seg til? Hver er han skriver det? Var ikke fyrir okkur? Hva er nytt at det så hvis han er opprunna kopier varvat under en allmektig skap, du kunne genga rundt og takka bøyløt, og kan jeg slippe åpna skapet nimma vi, kan jeg slippe kele til her, kan jeg slippe lukta det? Det er slett ikke her god det her, god du giver sitt år for okkon, og han vil lova utrøtte bøyblene, jeg varvat det her om æver. Så er det bare at han etter Bibelen som sier det, at han har varvat det med over. Sånn i årene, ikke opprunnet han rytene. Så må som moderne perversjoner så at du kan brøyta årene til okkon. Du skal varvat det okkon med over. Om ikke her så lukka som helt om helt. Her for Viktor. Han sier okkon for denne åren hinne minne, så er det akkurat som så har Viktor vært en pragmatikere. En sånn halvhjärsta av 2 tungt til baptist. Og tog det til. De fleste av dem som kommer nær mer, som enn røynderskere baptister. Begge kalvinister og ikke. Alle av dem som jeg har snakket vi, mer eller minne 2 tungt til. De vil ha det så, men øyne så. Og de vil late som om at de kunne halda bæg køyrande. Det er sånn snilder, snigutter, snifundir, religiøs politikere. Religiøs babsar. Hatt er faktisk ikke med til, er stande 100% vi hesa, og er fordøm i hinnar. Du sier det til ikke gong rett av Bibelen. Men rett av Bibelen så kanskje til dømes. Hette rett av Bibelen, og rett av grunderleg. Luther, gamla svenska, gamla danska, Tyndale. Men overast av sin fjallene her tror jeg at hun polera. Hun så eika polera, så King James. Og ut ur enske King James kommer så
føriska King James. Tror at hon lykka. Tror at det do i engst flautande. Jeg bo i Hetlandet som smadrangur fra til jeg var 20 til 15 år. Da jeg var 15 år, do de engst bedre enn førist. Måtte spyrja sitterne som var, hvordan sier man at det først? Ja. Så at oppi at hinten ligger så enska King James. Og føriska tagen, altså, det vil si at til dømes og i middelen Luther og King James avviser moner. Og her som moner da, først du hoksa om det, og først du så ganger der en lengan tur, og ser man bare ordentlige grunder, hvor moner der hava, og eimjukur og høyreligur, og elskar sannløykan, hvor moner der hava valgt akkurat handan, hatta året. Hvor sier det betre og ikke hagre? Meta kvann annan betre. Tog at det den innare kvaliteten. Det ikke rank. Det den innare, du skal meta ånder. At det var vire. Og da byrjar vi at du skal hava henta et lydlet av sinne møtvis til en braure. Og meta han metar det etla betre. Og det vil si at behandla han, la færa vi til en braure som han til. Det var samfunnet på en annan. Det er ikke at man har samfunnet vi. Og tog betre, egentlig at det betre året enn hagre. Tog at hver hagre i Kristi ligame? Hver rank har vi her? Ja, her et elstar og en hyre. Vi skulle undergjøre oss til eldre og stendet da. Men annars brødramidlen skulle være undergivne hver øren. Hvis vi tar Bibelen og lærer. Her skulle være undergivne hver øren. Men i okkara sinnes innstilling møtvis okkara brauer som vi egentlig javnstidlar fire. Jeg pysja råkna han hagre enn men til hans innara menneska. Ja, men så det, han tu mätare enn jeg, tu betre enn jeg. Det å være eimjukur og ikke ruse opp. Men så det det er sånn det mannamidlen. Men hva sitter jeg her og snakker om? Sitter jeg her og snakker om meg? Snakker om sannløkene, snakker om Guds ord, snakker om bibelversjoner. Og her har det vært bort at late som om at alexandriska perversioner lika gauar som det sanna. Og ja, så tåst, ja. Jeg skal ikke fornærme nærkan, altså, hatt røysene funnt. Det det? Så det ikke se. Eller kanskje hever du se, men tår ikke standa vitta. Og tar jo mennesker. Tar utrolige mennesker. Så at du tar mennesker til det kunne telljast. Og en negv lukka som en rikva. Du negva oss ned. Men det ønstærste loter som kunne telljast, så det mennesker. Jakobs brev i 8:8. Ein tvoisintur mevor avstøvur og i öllun sunnum vevun.
ein tvísintur, mævur, av støvur, og i öllum sínum vevun. A double-tongued man is unstable in all his ways. Ikke vera det. Set inn i tingene, finn fram til det, og stattvitta. Stattvitta. God var signet til tess. Amen.